Ok, så da det stadig videre med hypotesetesting. Vi har kommet til notat 5. Og vi holder på i kapittel 10 i læreboka da. Det er... ja, vi skal snakke om noe som heter T-tester for to grupper i dag. Så la oss bare se litt på det. Det er to ulike varianter av de der, som vi skal se på. Bare ja, minne om det generelle begrepene som vi har holdt på med her, når det gjelder hypotesetesting. Dette her er noe som går igjen hele veien i testing. Der var den, ja. Så vi har en alternativ hypotese, som gjerne er det vi har lyst til å finne bevis for. Og så har vi en nullhypotese, som er på en måte utgangspunktet. Vi baserer dette på utvalg, så vi har en testobservator som vi bruker, og et forkastningsområde. Og vi snakker om kritiske verdier, det er ting som vi har sett på. Ja, så jeg går ikke inn på det generelle der nå, men vi har sett på to spesifikke tester så langt. Det var den som het binomisk test for en andel i en populasjon, og så en T-test for en enkelt forventningsverdi my. Så der hvor vi har én populasjon og én forventningsverdi. Det er ting dere har sett på i den obligen som leveres inn i dag også. Så nå skal vi litt videre med noen nye konkrete ting, men det vil kjenne igjen det generelle her, det er akkurat som før, så det blir... Det er bare noe nytt i forhold til hvordan vi beregner testobservator og sånt. Men måten å tenke på vil alltid være den samme. Så vi skal gå helt tilbake til notat 1 og endelig få avklart dette eksempelet her sånn fra de svenske Rimeka-butikkene. Det var små sånne mysi-butikker, og så var det store supermarkeder som heter Rimeka Maxi. Og man var interessert i da om driftsmarginen. Den forventede driftsmarginen er forskjellig i disse to typene forretninger. Og man har da to utvalg her sånn. 57 av disse små butikkene ga et snitt på 5,4. Og 15 store ga et snitt på 3,3 med disse gitte standardavvikene. Så... her er Maxi. Og her er Mysi. Her er null et eller annet sted. Og spørsmålet er egentlig, er dette en signifikant forskjell? Gir det noen sånn sterk grunn til å kunne foretrekke og satse på for eksempel disse butikkene her? Så det er det vi skal se på. Vi skal løse det eksempelet nå om litt grann, men vi må sette opp en generell teori eller fremgangsmåte her først. Så det vi har sett på til nå, det har jo vært å se på én populasjon, og så har du en eller annen parameter der som vi vil teste noen hypoteser om, eller finne konfidensintervall for, og så videre. Det er veldig ofte i statistikk, eller i mulige ulike fag, at man vil sammenligne for eksempel to, eller kanskje også flere populasjoner. Så noen eksempler på det, det er for eksempel hvis du undersøker en medisin, så vil du sammenligne pasienter som får medisin og de som ikke får medisin. For eksempel mot høyt blodtrykk. Da. Så da har du en populasjon av pasienter som ikke får medisin og en populasjon som får det. Ta et utvalg fra hver av de og så forsøk å vurdere om den medisinen faktisk har en effekt. Ja, eksempel som vi skal se litt nærmere på, det
la oss si at du får tilbud om, du driver masse bensinstasjoner og får tilbud om et motivasjonsprogram for ansatte. Og det jo fint med motiverte ansatte, men hvis dette koster masse penger, så du kanskje mest interessert om den økte motivasjonen faktisk har noen påviselig effekt på lønnsomheten av bensinstasjonene. Så har du, ja, vi skal se at vi kan gjøre det på litt forskjellige måter, men i utgangspunktet så vil du da ha noen stasjoner hvor de ansatte gjennomfører programmet, og noen hvor de ikke gjør det, og så vil du se på lønnsomheten i de to og sammenligne. I en sportsforskningssetting så kunne man lure på om et tilsetningsstoff alfa-fenyl-butyl-glutein-syre-karbonium i skismøring vil gi bedre gli. Det naturligvis et fiktivt navn, men bare som eksempel. Dette sånn som de har drevet med voldsomt på NTNU, og en av grunnene til at Norge har gjort det relativt bra i mange år. De har hatt veldig mye forskning på rett og slett friksjon mot snø, som et fagfelt. Brukt millioner på millioner av kroner og funnet fram til morsomme stoffer som kan brukes der. Og det vil naturligvis være å teste en gruppe av ski mot en annen gruppe, og så gjøre en sånn, en lignende test som vi vil se på her. Så hvis vi ser litt på bare generelle oppsett her sånn, vi tenker oss at vi kaller bare gruppene eller populasjonene for A og B. Og så ser vi på variablene som vi nå kaller for X og Y. Det egentlig litt, ja, vi skriver det her som to forskjellige variabelnavn, men det vil være da for eksempel, det vil være samme størrelse, men målt fra de to populasjonene. Så det vil være blodtrykk for eksempel. I en gruppe med og en gruppe uten medisin. Så sier vi at okay, for denne populasjonen så er snittet til denne variabelen my x, og for denne populasjonen så er snittet en parameter my y. Og hele greia her går jo på å sammenligne disse to my-verdiene. Så dette er ukjente forventningsverdier for de to variablene vi snakker om her sånn. Og selvfølgelig måten å gjøre dette på, hvis dette er store populasjoner, så må vi ut og se, lage oss et lite utvalg her sånn, med en x antall observasjoner, og så må vi se på snitt i utvalget, og standardavvik i dette utvalget, og så må vi ta også et utvalg herfra, som kan være av en annen størrelse. Og så må vi se på snitt i det utvalget og standardavvik i det utvalget. Og det er klart at det er liksom forskjellen på x-strek og y-strek som er utgangspunktet. Hvis vi ser en stor forskjell på de observerte gjennomsnittene, så vil vi gjette på eller tro at det er faktisk en forskjell i de underliggende parametrene her sånn. Men da må vi igjen sette stor i anførselstegn, fordi det er ikke mulig å si sånn rett ut hva som vil være en stor forskjell her. Det må da ses i forhold til standardavvikene her sånn, og utvalgsstørrelsene. Og det hele kommer til å besvares igjen hva som vil være stor verdi. Det må vi besvare ved å se på en spesiell testobservator. Så bare for å konkretisere dette her, det sa jeg vel også, men hvis vi ser på det eksempelet med blodtrykk der, så vil x og y, det er egentlig samme variabel, bare at den målt i to ulike grupper eller populasjoner. Og my x, det er da det forventede eller det store gjennomsnittet av blodtrykksverdier hos hele gruppen uten medisin. Mens my i er
den parametern den förväntat blodtryck utan medicin. Så hvis vi vill dokumentera effekt av medicin här så blir det att bevisa statistiskt då att mye X mindre enn mye Y. Det det vi vil gjøre her. Så disse utvalgene som vi ser på her da, må på en måte være tilfeldig utvalgte pasienter som får medisin, og en annen tilfeldig gruppe som ikke får, eller får noe placebo eller noe sånt. Og så observerer vi da, vi må få la den medisinen få virke en tid, og så observerer vi snittet i den gruppen, og snittet i den gruppen, og standardavvik og så videre. Så de hypotesene som vi tester med en sånn såkalt to utvalgs T-test da, de kan jo se litt ulike ut. Det kan være en ulikhet til venstre, sånn her, my x mindre enn my y. Eller andre muligheter, selvfølgelig. Men uansett, hva det, hvis det ser sånn ut da, hva det som skal til for å overbevise om oss om alternativhypotesen? Og hvis den sier at forventet verdi i A eller i X-populasjonen er mindre enn forventet verdi i Y-populasjonen, så må jeg i hvert fall se X-strek noe mindre enn Y-strek for å tro på det alternativet. Så som jeg sa her, det store spørsmålet er rett og slett da, hvor stor må forskjellen her være før vi forkaster H0 til fordel for den? Så jeg gjentar meg selv, men det går bra, for det er sant det som sies her. Så svaret vil komme da ved å se på en spesiell testobservator, som avhenger av utvalgsstørrelsene N, X, N, Y, standardavvikende i gruppen. Ja, det er faktisk ikke sant. Så testobservatorene selv vil ikke avhenge av signifikansnivå, men det er de kritiske verdiene som når vi skal forkaste som vil avhenge av signifikansnivå. Men testobservatoren vil avhenge av disse snittene og disse andre tingene. Så her kommer dyret. Vi skal gjøre en liten forenklende antagelse, nemlig at standardavvikene i disse to populasjonene her er noenlunde like. Og da vil testobservatoren, den ser ut som, her har du forskjellen på x-strek og y-strek oppe, og så tar vi forholdet mellom den differansen der og en ting som kalles S, pluss kvadratroten av 1 over de to utvalgsstørrelsene. Sånn. Og den S-en der, det er rett og slett et samlet estimat på den verdien som vi sier her, er en felles verdi for sigma her. Sånn. Og det, dette her er en litt sånn mystisk formel. Vi kobler sammen disse to variansestimatene her sånn, for X og Y-populasjon. Og så lager vi oss S i A-en, og så tar du kvadratroten av S i A-en, så får du det tallet S der slik. Så det vil si at det finnes også en annen versjon av den testen her, hvor vi ikke trenger den antakelsen her sånn. Det står vel litt om det i boka, men vi kan holde oss til denne litt enklere varianten. Så bare legg merke til at alt som står her er mulig å beregne ut fra utvalget. Så det er litt sånn hokus pokus formler her sånn, men alle ingrediensene her sånn, de kommer ut av utvalgene. Det er x-strek, y-strek, sx, sy, og så de to utvalgsstørrelsene som inngår. Så når vi har utvalgene, så kan vi også regne ut observerte verdier på t. Og
Det to viktige egenskaper da, ved testobservatorer. Det første som jeg sa, at vi kan, må kunne beregne verdien på den ut fra utvalget. Og det andre at vi må kjenne sannsynlighetsfordelingen til denne her sånn, hvis H0 sånn. Og det med fordelingen når H0 sånn, den ganske enkel, at T vil ha en T-fordeling, det var derfor vi kaller den for T. Og antall frihetsgrader rett og slett summen av utvalgsstørrelsene minus 2. Så dette her ser kanskje mystisk og rart ut, men det bare ting man kan notere seg og så bruke det. Så vi sitter igjen med en testobservator som har en T-fordeling, altså noe som ligner da normalfordeling sånn her. Og da vet vi jo allerede hvordan vi finner disse kritiske verdiene. Så hvis vi skriver opp T-en her sånn, den altså x-strek minus y-strek delt på s over roten av 1 over nx pluss 1 over ny. Og den har en T-fordeling med et visst antall frihetsgrader. Som vi kaller for V, det nx pluss ny minus 2. Så hvis vi for eksempel har en tosidig alternativ som sier at ok, jeg har ikke noe egentlig preferanse for det ene eller det andre, men jeg vil få kaste H0 på begge sider. Da får vi jo ut fra vårt signifikansnivå alfa, så må vi da sette kritiske grenser som kutter av alfa halve på to sider av den fordelingen. Så det blir da pluss minus t alfa halve med riktig antall frihetsgrader. Er det en ensidig test som sier at my x er mindre enn my y? Ja, da vil jeg gjerne se x-strek mindre enn y-strek. Det vil si x-strek minus y-strek mindre enn 0. Det vil si at jeg får kritisk retning den veien på T-observator. Så jeg vil da forkaste hvis T-obs er mindre enn minus T-alfa med riktig antall frihetsgrader. Så jeg bare setter her, dette er det samme som å si at T er mindre enn 0. Så jeg må observere T mindre enn 0, men ikke bare mindre enn 0. Det må også være tilstrekkelig mye mindre enn 0 for at jeg skal få kaste. Og det som er tilstrekkelig, det blir da mindre enn minus T alfa. Og tilsvarende på positiv side, hvis det er en som sier at my x er større enn my y, så må jeg ha en viss positiv verdi på T obs før jeg får kaste. Ja. Så greit, da kommer vi til det konkrete eksempelet her med disse to typene butikker. Skal vi se, jeg vet ikke om det sto her. Ja, det vi må få med oss litt grann forutsetninger for dette resultatet med T-fordeling. Hvis vi har små utvalg, så har vi igjen det der lille problemet at vi må anta at enkeltdataene er normalfordelte.
Og små utvalg betyr igjen mindre enn 30. Så vi må enten, hvis vi heldige, så begge utvalgene større enn 30. I så fall det bare å kjøre på med teorien her. Ellers så må vi, hvis vi har mindre utvalg, så må vi på en eller annen måte sjekke at populasjonene normalfordelte. Det vil si at disse x-variablene i utgangspunkt, x- og y-variablene normalfordelte. Så det en liten forutsetning. Så se på dette eksempelet her. Det en tosidig alternativ. Vi har i utgangspunktet, før vi ser på dataene, så har vi ikke noen mistanke om det ene eller det andre. Vi bare vil se om det signifikant forskjell. Så vi vil teste disse her med dette signifikansnivå. Og i tabellen i eksemplet der, så har vi jo disse tallene her. Alt dette står i tabellen. Og vi vil bruke den T-observatoren som sto foregående her. Så antall frihetsgrader, det blir summen av utvalgsstørrelsene, 57 pluss 15 minus 2, det altså 70 frihetsgrader. Og den kritiske verdiene, det tosidig kritisk verdi, pluss minus T0,025. Og så med 70 frihetsgrader. Og sjekker du i tabellen, så får du ca. 1,99 på den. Så kommer så langt, så det da bare å finne observert T-verdi og se om den utenfor eller innenfor disse to kritiske grensene. Så da må vi først regne ut denne S-en, eller S i A-en da. Så det bare å sette inn NX minus 1 ganger SX i A-en, og så pluss NY minus 1 ganger SY i A-en. Delt på nx pluss ny minus 2, og utkommer et tall 5,12. Ta kvadratroten av det, så får du s-en der på 2,26. Så at den s-en er sånn, den da et estimat på, vi antar jo at sigma x er lik sigma y, så da det en felles verdi for den. Så en måte å estimere den felles sigmaen der, det vil jo være bare ta gjennomsnittet av standardavvikestimatene. Men hvis du ser på den formelen her sånn, så tar den et slags gjennomsnitt, bare at den veier litt tyngre der hvor det større utvalg. Så det et vektet gjennomsnitt. Så siden vi ser hva vi fikk for noe. 2,26. SX var 2,2. SY var 2,5. Men utvalget for X var en god del større, så vi tror litt mer på det der. Derfor får vi det S-estimatet litt nærmere 2,2 enn 2,5. Derfor vi får 2,26 her. Ikke så farlig hvis dere ikke med på det. Det viktigste bare i første omgang å få disse formlene til å funke. Så T observert, det finner vi da enkelt ved å sette inn alle de ingrediensene i den formelen her. Ender opp med 3,20 etter noe regning. Og vi hadde jo kritiske verdier på minus 1,99 og pluss 1,99, og T observert oppi her. Så det en ganske klar forkasting av nullhypotesen. Så det virkelig en signifikant forskjell mellom disse to. Og siden forskjellen viser seg ved at det disse små mysebutikkene som ligger høyest i driftmargin,
så ser det ut til at de har faktisk en reelt høyere forventet driftsmargin. Så det her resultatet henger nøye sammen med noe vi gjorde i notat 3, hvor vi regnet ut konfidensintervall for de to nettopp my x og my y. Og nå husker jeg ikke hvilke tall vi fant her sånn. Men det ene konfidensintervallet lå nedi her et eller annet sted, og det andre lå her oppe. Og det betyr at vi på en måte har en sterk tro på at my x er et eller annet sted her, mens my y sannsynligvis er her. Og dermed så viser det bildet at my x, der skal det ikke stå y, men my. My x sannsynligvis er større enn my y. Så disse, ja, de forteller litt samme historien, de to funnene der. Ok, det var kjapt og greit, eller i hvert fall kjapt. Dere må gjøre oppgave litt grann med dette for å få det litt under huden selvfølgelig, men jeg tror at det skal gå greit. Det bare å huke tak i disse formlene og så bruke det. Og dere trenger ikke å sitte og pugge disse formlene. Dere kommer til å få ha med dere notater og sånt på eksamen. Og lærebok til og med. Så det ikke snakk om å pugge formlene her, men det mer om å vite hva situasjonen, hva slags test man skal bruke i ulike situasjoner. Og så tenkte jeg å se litt, dette blir jo litt sånn teoretisk, når du har alle x-strek og y-strek og sånt, og bare sette seg ned og koke fram testobservatoren. Men i praksis så sitter vi gjerne bare med et datasett og Excel eller noe sånt. Så vi skal se hvordan vi tar dette her helt fra bånda med Excel. Ja. Og det kan vi faktisk gjøre på flere måter. Tre måter i hvert fall. Og så vi vil ha data da, selvfølgelig Excel. Her står noen verdier. Kanskje mange her, og kanskje ikke så mange her. Og første måten som er sånn basic og kanskje det aller tryggeste, det er også å regne ut x-strek, y-strek, sx, sy, og så videre, ja. Og utvalgsstørrelsene kan man jo finne lett. Og så kan man lage seg en Excel-formel som regner ut t-obs basert på det. Og så kan man bruke disse innebygde t-fordelingene i Excel, som nå heter t.inv. Bare være litt forsiktig at man sjekker eksakt hvordan disse her funker. Og så finne kritiske verdier med det, og sammenligne obs og kritisk, og så gjøre testen på sånn halvmanuelt vis. Ellers så er det faktisk en ferdigbygd funksjon for den testen her sånn, i en add-in, eller hva det heter på norsk, som heter dataanalyse sikkert på norsk. Så det er en fin måte å i hvert fall sjekke at man gjør riktig på. Her er det bare å trykke på et par knapper, og så går alt til å se seg. Og så er det en tredje funksjon som vi kan komme tilbake til senere. Den kommer til å spytte ut noe som heter en p-verdi for testen, men det får vi vente litt med. Så vi kan se på dette her bensinstasjonseksempelet som jeg snakket om.
de måler på en måte lønnsomheten på disse her stasjonene på et eller annet vis da. Så en måte det å se på det som heter resultatmargin, som ja, profitt i forhold til omsetning da. Så hvis de omsetter for 10 millioner, det kanskje mye, ja, i et år eller noe sånt, og har en profitt på 500 000, så har det en driftsmargin på 5%, eller 0,05. Jeg regner det i prosent gjerne nå. Så her burde det kanskje stått ganger 100 for å få det helt 100% riktig. Så de ser på Møre og Romsdal, de har tydeligvis 35 stasjoner her sånn, og ved 10 valgte stasjoner så får de ansatte gå gjennom dette her programmet, som dyrt. Så man orker ikke å kjøpe dette her til alle, med mindre man får en indikasjon på at det faktisk fører til noe klingende mynt i kassa. Så vi ser at disse marginene heter X for de med trente ansatte, og Y for de andre. Så da blir det 25 observerte Y-verdier og 10 observerte X-verdier. Og her er det en ensidig hypotese, fordi vi vil gjerne ha evidens for at faktisk programmet virker. Ikke bare at det utgjør en forskjell på en måte, så vi vil ha evidens for at my x, forventet verdi med trening, er høyere enn forventet verdi uten trening. Så kan man åpne eller finne den Excel-filen. Så da har vi dataene her. Driftsmargin 1,50, 5,07, og så videre. Og så for Y, ja. Skal vi se. Ja. Så en mulighet er altså bare å bruke, her har jeg regnet ut for eksempel snittet ved hjelp av average for disse tallene her sånn. Så det rett og slett x-strek som står der. Nå tok jeg det krysset akkurat over, så dere ser ikke, men det er 3,64 nå. Og tilsvarende kunne vi regnet ut ja. Det blir faktisk litt grann komplisert, eller ikke komplisert, men det blir litt grann regning her, fordi vi må ta disse der sammen med en x en y, og så regne ut det s-estimatet. Det er ikke noe hokus pokus, men det krever litt grann Excel-knoting. Så jeg vil bare si at det kan vi selvfølgelig gjøre, men vi gidder ikke det nå. Vi ser heller på det som ligger i dette dataanalyse-tillegget. Så hvis vi går inn og ser på data her. Så skulle det da vært et add-in her som heter dataanalyse, det har vi da brukt før, så kan vi se. Options, add-ins. Den der skal vi ha med. Ja, der kom en. Det var tydeligvis noen som har skrudd av den, men det går bra. Da kommer det data analysis der, eller data analyse hvis det er norsk. Åpner den, og da får du en del statistikkvalg her sånn. Og her ser du flere forskjellige t-tester. Så her står det noe som heter two sample assuming equal variances.
equal variances, varianser altså, det da sigma x I a-en egentlig. Så det antar at det lik varians, det vil si det samme som at det like standardavvik. Så det den testen vi har sett på her sånn. Ok, så jeg vil gjennomføre det. Velger den, klikker OK. Så må jeg bare fortelle Excel hva x range. Det disse her. Jeg kan gå ta med variabelnavnet på toppen her sånn. Da må jeg bare huske på å klikke labels her, sånn at den ikke tror at det en del av data. Det bare navnet på variabelen. Men det fint, fordi når jeg får utskriften, så står det da oppsummert for x og y navn. Så jeg klikker labels her, og så tar jeg y range og tar med navnet der også. Og så står det her noe som heter... Hva står det for noe? Hypo resized. Mean difference. Det rett og slett hvilken verdi... Altså hvilken forskjell det antatt mellom my, null, my x og my y I nullhypotesen? Jo, den sier I mitt tilfelle at disse like, så differensen null. Det vil si at min hypotese stod egentlig sånn da. Sånn. Min h0. Så det sier at differensen I nullhypotesen null. Og det vil det nesten alltid være. Man kan tenke seg en situasjon hvor du faktisk sier at ok, nullhypotesen sier at my x fem enheter større enn my y, for eksempel. Men det vil vanligvis være null. Så vi setter en null der slik. Og så alfa der signifikansnivå. Og så må jeg bare fortelle Excel hvor jeg vil ha min output. Så du kan enten få den I et nytt regneark, eller du kan få den et sted I det samme regnearket, hvor du bare må markere. Så vi har egentlig outputet der oppe fra før, men jeg skal bare vise dere at det faktisk ikke juks. Så da prøver vi å reprodusere dette her. Og får den der. Ja, ja, disse nå to like, så... La oss bare se på den som står her oppe. Så her det summert opp da. Min for x og y. Min altså 364 for x og 294 for y. Det betyr at disse med trening har faktisk observert, eller det gir litt grann 3,64. Det gir faktisk litt høyere snitt. Varianser 1,56 og 2,43 estimert. Ja, det ikke så stor forskjell at det noen grunn til å bli redd for dette her. Antall observasjoner 10 og 25. Her står det, ja, vi trenger ikke å bry oss om alt her sånn, men antall frihetsgrader, det da 10 pluss 25 minus 2, det 33. Nx pluss ny minus 2, 33 I dette tilfellet. Så det vi må tenke på, det den kritiske T-en da. Eller forkastningsområdet. Skal vi se, nå må jeg prøve å huske hva var alternativhypotesen her. Jo, det var at my x var større enn my y. Det var HA.
Så da liker jeg, eller da må jeg se en x-verdi som tilstrekkelig mye større enn en y-verdi. Det vil si at jeg må se en t-verdi som litt stor. Og den skal da være større enn t-alfa. Med 33 frihetsgrader. Og det den som Excel beregner her sånn. Som man kaller for t-critical med one tail. Altså one tail betyr ensidig. Og t-critical altså kritisk verdi for t. Så den 1,692. Vi må sammenligne t-obs med den. Og t-obs, det den som heter t-stat her sånn. Og den da 1,27 omtrent. Ja. Det sånn 33 frihetsgrader som du skal finne i tabellen. Ja. Så etter hvert så begynner det bare å hoppe fra 30 til 35. Ja. Hvis man da bare har den tabellen så må du ta liksom ta 30 og 35 og så gjennomsnittet av det så du omtrent der. Ja. Ja. Du ser at forskjellene blir ikke så store når du begynner å hoppe fra 30 til 35 så. Nei. Ja. Yes. Så den observerte T-en her, den ligger nå Her den vårt t-kritisk. På 1,69, men t-observert ligger litt under det. Så vi klarer ikke å forkaste nullhypotesen med disse dataene her. Riktig nok det observert litt større driftsmargin eller resultatmargin med trening, men det ikke nok til å forkaste nullhypotesen. Så vi tror ikke sterkt nok på det ut fra disse dataene. Ja. Så det viktigste av denne utskriften sånn, det også oppsummert i notatet her sånn, så vi kan finne tilbake til det. Ja, vi kan bare la det der stå slik. Og her hele utskriften, det ligger i notatet også. Og Excel-filen ligger også på fronter, så dere har litt å se på der. Kan sammenligne dette med det dere finner. Ja, så her står det forklart litt grann sånn som jeg har sagt her. Jeg tror... Ja, vi bare tar noen kommentarer på den der, og så gir vi oss og tar en pause. Skal vi se på den andre type T-test etter pausen? Ja, vi har sett bare på den versjonen av den testen her som antar at standardavvikene i de to gruppene like. Det kan tenkes at det situasjoner hvor det ikke naturlig, selv om det vanligvis ikke noen stor problem. Men det finnes da en alternativ form som kan brukes hvis vi ikke vil anta det. Hvis dere usikre på det der, og dere kan bruke Excel, så det jo bare å velge den varianten som lar være å anta det. Det på en måte litt tryggere. For små utvalg så må vi være litt forsiktige når vi trekker konklusjonen. Det ligger en antakelse om at utgangsdataene skal være normale for å egentlig trekke konklusjoner her. Og så husker vi at hvis vi har tilstrekkelig høye antall frihetsgrader, så er litt over 30 og videre oppover, for T-fordelinger så er vi veldig nær standard normal hvis vi da skulle være ut av rekkevidde fra Excel eller en T-tabell eller noe sånt. Ja, så har vi sett av den testen her i motsetning kanskje til faktisk den en utvalgstesten, så det veldig fint implementert i Excel med akkurat den testen her sånn.
Så det blir da oppgaver både av teoretisk type og med Excel for videre nå. Neste oblig som blir i løpet av et par uker. Og kanskje litt i oppgavene som også lagt ut til nå til fredag. Så det ligger et sett ute som jeg tror heter uke 41. Det bare noen små oppgaver, men vi prøver å se på det også på fredag. Då tar vi pausen.